Ja, nå ser vi jo litt av det utstyret politiet hadde hjulpet seg med før, og det var forventet at det var høy oppklaringsgrad av det der. Ja, åpenbart. Hele det her rommet starter i grønn som at politiet begynner å ta vare på ulike bevismateriale fra saker de har etterforsket selv for å bruke i trening av politifolk. Ja. Så hele denne samlingen var egentlig ikke ment å være tilgjengelig for publikum. Det her var ulike politikontor som trente opp sine egne og begynte å ta vare på og kurere sånne samlinger. Ja, så dere som ser det her nå, ikke fortell om det. Sånn at det er helt hemmelig. Ja. Og da ser vi at det kan være en litt mørk og makaber samling iblant, for her har vi alt fra en drapsvåpen, hvor det har blitt skrevet om de ulike sakene som har blitt brukt, innbrudsutstyr, de første gangene man begynner å bruke utstyr som for eksempel at man bruker fingeravtrykk rundt omkring i Norge, men også litt nyere ting som ransforsøk i Drammensområdet og så videre. Ja. Så det er et stort kabinett som politiet har brukt til trening av sine egne. Litt tøffere utstyr her også da. Ja, den her øksa ble brukt når det var i 1942, så var det en 29 år gammel dame som ble funnet drept utenfor Bergen. Og da mente det politiet at hun hadde blitt slått ihjel med en kølle. Men den køllen må ha vært lagd av noe, og da har de funnet ripespor i det her da. Og da har de testet 13 økser de fant i nærområdet, til de konkluderte med at det her var økser som var brukt til å lage mordvåpene. Ja. Det førte da etter hvert til pågripelse og arrestasjon. Ripene fra din egen er ikke til å misforstå. Korrekt. Fellende bevis. Ja. Ja. Man kan jo tenke seg ettertid. Hvis du allerede hadde en øks, hvorfor ikke bare bruke den? Hvorfor lage en kølle? Nei, men øks er jo fint som fellende bevis. Økser blir jo ofte brukt i felling. Vedskogens store helt, det vet du. Ja. Det er jo enda skarpere våpen da. Ja. Det er igjen utstyr fra ulike drapsaker her. En av tingene som går igjen, det er jo at når politiet får tilgang til ny teknologi, så kaster de seg over det ganske øyeblikkelig, for at de er ute etter å finne nytt bevismateriale, som en gang man får tilgang til fingeravtrykk, så blir det brukt med en gang. Med en gang man finner DNA, for eksempel, så begynner man å bruke det med en gang. Men det fører jo også til at man kan begynne å ta i bruk det man da tenker som ny teknologi og strålende vitenskap, men som vi i ettertid ser at kanskje ikke var så vitenskapelig likevel. Ja, som for eksempel bitemerker. Ja, bitanalyse, det har vi i grunnen ikke nok. Hvis du skyter med en pistol, for eksempel, så finnes det nok pistoler som har blitt skutt med til at man kan teste om er det sant at alle ulike våpen har legge igjen spesifikke spor på de her kulene, så vi kan på en måte finne dem. Ok, det har vi såpass mange tusen versjoner av nå at vi kan teste det. Men det er litt begrenset hvor mange bit man kan teste. Ja, du har ikke gjort så veldig mange vitenskapelige eksperiment hvor vi har fått tusenvis av mennesker til å bite hverandre og ta bilder av det ettertid for å se hvordan forskjellen blir. Så der er nok både temperatur og vinkel og kraft og sånne ting vil skape ulike bitemerker. Ja. Et annet eksempel på det er... Kanskje vi skal si til eventuelt forbrytere som planlegging nå, ikke bit likevel. Nei, det er... Gjerne prøve å unngå det likevel. Ja. Altså, men det finnes lignende ting med for eksempel de her... som du ser mye på amerikansk TV, for eksempel hele løgndetektorene. Ja. Det var jo gjerne mye i bruk med en gang det ble funnet opp, for man fant ut at det egentlig bare målte om folk var stresset eller ikke. Ja, så hadde de vel eksperter også som kunne alltid avgjøre om noen løy eller ikke som ble brukt en periode. Jep, der han er kroppsspråkeksperter eller håndskriftseksperter og ja. Spesielt i USA så er det ganske lite som skal til for at man skal kunne titulere seg som ekspert, dessverre. Og konsekvensen av det er jo naturligvis at dere har en plass her som handler om justismord. Ja, men da har vi valgt kanskje den mest kjente i en norsk sammenheng, som er Fritz Moen-saken. Ja. Da har vi en kort film om det, som vi pleier å vise her også, om jeg gir litt mer kontekst til det som er utstilt. Mm. Da har vi
forbryterfotografiene, vi har den berømmelige ringen som kanskje ville sendt politiet på mer riktig spor om de ikke hadde forkastet det siden de ikke klarte å koble det til Fritz Moen. Nei. Det var litt ringe etterforskning, det kan man si. Sant, sant. Ja.